færre vil bli sykepleiere, søkertallene til studiet stuper. Nå har Høgskolen på Vestlandet søkt om dispensasjon fra karakterkravet i norsk og matte, i håp om at det kan hjelpe. Hei! Hei, hei! Hei. Kan du skåre en dekan på helse og sosial? Ja, hyggelig, Sandra. Statsråden kom til Campus Førde for å se og lytte. Hei, Karoline er sykepleierstudent. Hjertelig velkommen til statsråden. Høgskolen på Vestlandet har sett en markant nedgang i søkere på sykepleierstudiet de siste årene. I år ville 5200 bli som disse, sykepleiere. Men bare rundt 3600 var kvalifiserte. Det som bekymrer oss mest er jo hva skjer i fremtiden. Er det sånn at vi ikke klarer å opprettholde god nok kandidatproduksjon til de viktige yrkesfunksjonene som sykepleiere skal gjøre både i helseforetak og i kommuner. For pasienten luft. Mm. Veldig bra. For å studere til sykepleier må du minst ha karakteren 3 i matte og norsk. Kravet ble innført i 2019. Det som vi søker om det er at en fjerner dette karakterkravet fra opptaket i 2024, og at dette skal gjelde både alle våre studier i sykepleie, både på heltid og deltid. Den er ikke kommet til mitt bord enda, men jeg kan med sikkerhet si at den søknaden skal bli behandlet på en ordentlig måte. Og nå jobber jo regjeringen med en stortingsmelding om opptakssystemet, som nettopp skal ta for seg blant annet om man skal ha karakterkrav eller ikke. Så den stortingsmeldingen kommer jo til å bli veldig viktig for veldig mange av de utdanningene som vi ser nå har problemer med å fylle opp plassene.